Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Throwout. Vi skal rett og slett bare slå hverandre ut av denne kule banen her. Så er det last man standing, og folk har blitt pigs. Dette er ikke bra. Det er så rart. Du. Du, lille gris. Han dør faktisk også. Nei, ikke ta meg. Nei, jeg er bare en uskyldig gris. Ikke, slapp av litt grann da. Det er jo rene grisebingen dette her jo. Jeg vet at det kommer sånn skikkelig OP shit. Der er han! Nei, jeg fikk den! Og jeg fikk megapunch. Blinger da. Du har ikke sjans på megapunchen min. Du har ikke det også. Megapunchen er så OP at det er helt sjukt. Grisene tar helt av, de skjønner dere. Ingen liker deg. Nice, vi vinner så lett denne gamen her. Megapudge! Han vil heller dø! Det liker jeg. Kom her, grisen! Kom her, din dust! Du har ikke sjans, ass. De som griser, jeg vet ikke hva det vil si. Den har kommet til midten her igjen. Megapunch! Double megapunch, dette her er oppe. Shit. Nei, nå døde jeg jo. Men vi respawner snart igjen. Det går bra. Veldig bra. Dø, alle sammen. Du skal hvertfall dø. Du skal hvertfall dø, din... Ikke drep Ash... Du drepte Ash Ketchum, du skal dø. Sånn, nå ble det pass for deg, ass. Nei. Det er bare kaos på banen, men det er det som gjør det litt morsomt her, da. Skal vi se om vi greier å få tak i noen megapunch her igjen. Det får vi. Nice, da vinner vi jo med en gang. Sier bare OP-shit, ja. Ha det bra. Ok, er det flere som er ute til bråk? Kom her, da! Ja, da vi tok den. Du. I midten her sånn er det ikke så lurt å stå, men du får megapunchen da, så da... Det er verdt det. Det er jo egentlig veldig verdt det. Må du slå litt eller annet, så bare dør alle sammen. Bare YOLO! YOLO til deg også. Shit, tøv for deg. Det er morsomt. Du skal ut. Neida! Jeg døde jo. Det var litt flaut. Ikke ta megapunchen! Nei! Ok, nå må vi passe oss for den personen der, for den har megapunch. Megapunch er OP shit, som jeg har fortalt mange ganger nå. Ikke slå meg! Slutt! Takk for det. Takk for at dere respekterte mitt ønske om å slutte. Oi, nå er det gjerne her. Vi holder oss fortsatt på her da, så det er nice. Nei, det er megapunchen. Oh shit. Ta han i megapunchen. Ta han! Det er så YOLO det, å drepe han. Det er ikke noe vits å fly på den gang, han er for sterk rett og slett. Nå er jeg også megapunch. Det var nesten. Du, Ash Ketchum. Rona. Er det flere som er ute etter bråk, eller? Du er ute etter bråk, og ser det lang vei. Jeg vant! Yes! Dette har vært Throwout, folkens. Husk å trykke liker, og husk å trykke abonner, så snakkes vi. Ha det! Så vi skal bo her. Fordi at det var... Hva ble egentlig fabulous på norsk?